Hei og velkommen til Herland-rapporten. Jeg heter Brita Møystad Engseth, og som vanlig her i Herland-rapporten så har vi samlet glamorøse, spennende og interessante gjester. Og dagens gjest Hanna Bintu Herland. Hei, Brita. Hei. Så koselig at du kunne komme. Takk for det. Vi kjenner hverandre jo. Mange vil kanskje si at det var et underlig vennskap, men det jo ikke det. Vi morer oss over hverandre. Men jeg må få lov til, nå som jeg da har deg som gjest, må få lov til å bruke anledningen til å grave litt dypere i Hanne. Fordi du kommer med, uansett hvilken side av det politiske landskapet man befinner seg, så kommer du med veldig mange, eller mange har veldig mye forutinntatte meninger om deg. Hvem du er, og hvordan du ser ut, og hva du snakker om, eller hvordan du snakker også, til og med har det vært en egen greie. Så jeg tenkte jeg skulle benytte anledningen da, til å finne ut mer om deg. Og tenkte jeg, hvordan gjør man det? Hvordan gjør man research? Research er kjedelig, men man har Wikipedia. Det er jo en egen Wikipedia-artikkel om deg. Og hvis vi går gjennom den, så får vi da frem både det som er sagt om deg, så kan du få lov til å korrigere det, og så kan de som eventuelt ser på rette opp det i Wikipedia-artiklet.